Da er det vel egentlig bare å starte med å ønske godt nyttår, tenker jeg. Og så er vi vel klare til å begynne på et nytt år. Og håper 21 blir bedre enn 20. I dag skal vi starte med noe som er veldig enkelt, veldig godt. Vi lager kyllingklubber. Og kyllingklubbene jeg lager, de er egentlig litt sånn... Jeg har en litt sånn secret dry rub til å lage de på. Jeg lager de både på grillen og i ovnen. I dag lager vi selvfølgelig i ovnen, siden vi er på vinterhalvåret. Men det kan godt hende vi skal lage de her på grillen til sommeren, altså. Skal vi se. Jeg begynner alltid med et håndkle og kyllingvingene, eller kyllingklubbene. Og her skal jeg har ikke fått de her av Solvinger, men det her er de beste kyllingvingeklubber. Jeg synes det er helt nydelig, det er mye kjøtt på de. Det er ikke vinger, så det er klubbene. Og de er rå. Yes. Og smaker sinnssykt. Kjøper de frosne, og for å si det sånn på Rema 1000, så får du de for 45 kroner for 2 kilo. Det er helt sinnssykt. 2 kilo holder til 3 stykker, tenker jeg. 2-3. Jeg lager til 2 i dag. Vi begynner. Jeg dumper ut på et rent håndkle. Nytt rent håndkle oppå for å tørke de. Siden de har vært frosne, så er det alltid litt sånn væske på de, som ikke jeg setter sånn 100% pris på, liksom. Så gjør vi det. Og derfor tar jeg også vare... Oi, sånn. Derfor tar jeg også vare på posen. For den bruker jeg nemlig nå. Til vask. Og så skal de her oppi igjen. Sånn, da får jeg tørka innsida av posen også, og så bare lurer vi det håndkleet ut. Uten å få med vingene. Sånn. Det er her jeg begynner, da har jeg fått tørka av de, og jeg har de fortsatt i posen. Og så lager jeg en dry rub. Den her har jeg laget ferdig, for det er jo ikke noe moro å se jeg står og blander. Men det er, skal vi si meg greit huske det da, hvis ikke så står det under, det kommer til å stå under oppskriften på det. Jeg bruker maizena-mel, eller maizena-stivelse, den vanlige maizenaen, for å få crispiness i klubbene, som fungerer veldig bra. Og så er det, skal vi se, hvit, det er de usual suspects, holdt jeg på å si. Det er ingefær, salt, spisskummin, paprika, løkpulver, hvitløkspulver, litt sukker. Har jeg glemt noe nå? Nei, det tror jeg alt. Hvis ikke det står under. Og så bare rører jeg det sammen. Skal vi tar jeg det bare rett opp i posen. Alt sammen. Og så er det jo da, holdt på å si, bare å få ristet det ordentlig. Hold det fast, nå bråker det. Jeg bråket jo ikke, det var jo godt. Og da ser de sånn ut. Hoia da! Så skal jeg legge de på en plate. Og da, det her blir litt sånn fettet og jævlig og mye å vaske opp. Så jeg legger alltid en aluminiumsfolie under. Det eneste du skal passe på er at kyllingvingen ikke legger seg inntil aluminiumsfolien, for da setter den seg fast. Sånn, dumpet jeg bare alt oppå. Og da kan jeg si på forhånd at det blir litt for mye krydder, men det gjør absolutt ingenting. Og da passer jeg bare på så ikke jeg får det helt ut i aluminiumsfoliekanten. Tenk også på at jeg skal ha den inne i ovnen etterpå, så da flytter jeg det litt innover.
Sånn. Litt av det krydderet kan vi bare ta opp og strø på. Vi gjør ikke noe det ligger nede i bånd der likevel, det blir bare bra av det. Dette har jeg gjort veldig mange ganger. Så der er liksom da alle de som har vært her som lurer på hva som er i det krydderet. Da vet dere det. Det står under. Sånn, og så ved siden av dere her selvfølgelig, så skal vi ha litt tilbehør, det kommer etter hvert. Men vi skal også ha potetstappe, og da bruker jeg bare den potetstappa jeg alltid lager her, så den trenger vi jo ikke se en gang til. Sånn. Dette blir digg. Jeg gleder meg allerede. Så setter jeg de inn i ovnen på 150-170 grader. Men det er jo ikke sånn som det står på pakka, for på pakka så står det 200 grader i 30 minutter. Jeg setter det på 150 grader i en time. Bare så vi vet det. Så potetstapp og alt er skrellet og klart og sånn, men det er jo ikke noe å følge med på nå. Men når jeg setter det i ovnen nå, så skal vi skjære litt tilbehør og gjøre til det vi trenger i tillegg. Og så serverer jeg det alltid med et par forskjellige hot saucer. Tar vi derfra, vi får i ovnen. Sånn, da lar vi det stå litt, og så begynner vi på tilbehør og det jeg skal ha oppi sammen med kyllingvingene, så de ser nydelige ut. Så lager vi neste, som jeg alltid har ved siden av kyllingklubber. Det er stangselleri. Den er så langt inn den. Stangselleri, veldig enkelt. Skjærer den av, der som jeg vil. Tar av de rare. Sånn. Før jeg gjør noe mer nå, så skal jeg vet ikke om jeg har sagt det her. Jeg skyller det etterpå. Men har vi gjort det her før? Vi har kanskje gjort det her før. Jeg skreller i hvert fall. Jeg skreller utsida på de alltid. Da er de fantastisk mye bedre å ete. Så gjør jeg det med alle sammen før jeg kutter inn. Sånn. Og så pleier jeg å ta de og skjære de i to igjen. Og da hjelper det med en helt superskarp kniv. Sa jeg at det er Kickass som leverer knivene her. Sånn, og så tar jeg den toppen, for den er ofte litt brun. Sånn. Og så setter jeg de i et glass med vann. Da holder de seg godt. Og så skyller jeg de nå, så nå bare har jeg masse vann oppi og lar det bare skylle rundt. Hvor er vi nå? Jo, da må vi ha mise en plassen på resten. Vi skal ha noe pønt oppå dere her. Dette er en av de tingene som jeg ofte pønter litt, for det er finest. Tar jeg det aller grønneste bort. Sånn. Her er vårløk. Så sili. Og det skal vi pønte oppå med etterpå, så skal jeg dandere en ordentlig tallerken til vårs. Sånn. Da er det egentlig bare å vente på kyllingvingene, og når jeg skal slå på potetene. Å Gud! Da er det bare å få det ut av ovnen. Fy faen, jeg gleder meg. Kliner vi til. Ja, for det så jo ikke noe spesielt godt ut, tenker jeg da. Ok, da danderer vi opp. Setter det her bare på komfyren så lenge. Alright, da kjører vi på. Skal vi se. Tallerken. Begynner vi med litt potetstappe. Verdens beste for øvrig. Sjekk den da. Det hadde sikkert Hellstrøm vært imponert over. Han hadde ikke det, vet du. Han hadde ikke noe imponert.
Sånn. Og klypa mi. Kjører vi på. Så regner jeg cirka 10 vinger per person. Det som regel nok. Nå var det 11, 12, 13. Hvis ikke jeg er mette da, så vet ikke jeg. Sånn. Og så skal vi ha litt dandies på, så det ser litt nydelig ut. Da tar vi litt den vårløken vi skjærte opp i sted. Legger det litt sånn stort og fint oppå der. Sånn. Og litt chili, for det ser fint ut med litt rødt på, og det smaker godt. Sånn. Og så pleier jeg da å servere det her med litt forskjellige hot sauce vi kan velge i. Jeg kan bare ta en liten sånn, du kan bestille fra utlandet og få masse spennende du aldri har hørt om. Men de du får kjøpt i butikken her i Norge, som jeg er glad i, det er Red Hot Wing Sauce. Jeg synes også originale er god, men da må du ofte på meny og spesialbestille den. Spørre pent om de kan bestille den til deg. I tillegg så har de også Cholula. Den er også veldig god, mild og god, den er ikke så sterk. Og hvis du går i disse Asiamat-butikkene, eller de som har, ja, Asiamat, heter ikke det da? Jeg tror det heter det. Så har de den sausen her også veldig ofte, og den er helt nydelig. Det er den jeg er mest glad i. Utover det så har vi, i Norge spesielt, så vet jeg de som jeg har smakt sausene til sterk saus. .no, tror jeg. Sterkesauser.no eller sterksaus.no. Jeg skriver under, jeg. Der får du veldig mye bra hot sauce. Det er jeg glad i alle sammen. Kjempegode, og de er også veldig reine i smaken. Ellers så har vi jo laget en på kanalen her også. Potetstappa, et eller annet sted her. Buffalo wings, hvis det var det du var på jakt etter, så har vi det også her, et eller annet sted. Utover det så tenkte jeg vi skulle ta en smak på dette her for en gangs skyld. Så da tenkte jeg vi skulle smake med min favorittsaus, som da er Crystal Louisiana hot sauce. Dette er den beste sausen jeg vet om. Så jeg pleier å spise med en hand med gaffel, holdt jeg på å si, i potetstappa. Og så bare sauser jeg ned den. Og da kan du smake forskjellige sauser underveis mens du spiser og når du koser deg. Skal vi prøve den her da? Den er sikkert glovarm. Jeg er forsiktig. Åh, lukter godt. Åh, det er så sprø. Åh, så gode. Akkurat bare så sterk. Dropper den litt. Au, fuck, de var med. Siste biten der. Kan vi prøve oss. Men jeg kan... Men jeg kan helt klart anbefale de hot saucene jeg viste nå, og måten å lage det her på. Kjøp inn 3-4 hot saucer i forskjellige styrker. Gjerne bestill noen skikkelige kruttønner. Og så spiser du en og en vinge med forskjellig saus på. Koser deg og sånt noe. Så er det selvfølgelig da de her, som jeg aldri husker navnet på. Stangsellerien. Det gjør at den sterke sausen roer seg litt i munnviken. Nydelig, men da koser dere med det. Så ses vi i neste video. Take care.